ground and pound. Ingen slag på bakken. Og det 3x3 minutter. Det så vi kanskje I start. Vi skal ønske velkommen til Rødt Hjørne fra Tromsø kampsportsenter, Eirik Mortensen! Go!
skjuter med ræva. Her, han blir å skjute, så har han litt stans I beina, så kan han ikke skjute I beina til. Gå her, slå ned. Ok, tom den her. Da kommer han. Han kommer rett og skyter. Ja, skyter han på. Slå bare, boom. Gå inn, ta!
og da skyter han. Så når du går frem, så skyter han. For du ser, han blir usikker når han må slå. Da venter du. Kom til deg, bam, bam. Jobbe bakom. Du lengre I armene. Strekk ut. En svip, den svip når han I mellom, den feiler. Du kan fange fort. Du må fange den fort. Når han sitter oppa. Siste runde, du. Kommer han nært, så pushkick. Herlige greier!